Hallo, hallo folkens, jeg er Tegelsager, og velkommen til en ny episode av City Skylines. Som dere ser nå, økonomien den er stabil, den går hele tiden åpenhet, så det er sånn her berg- og dalbane på det, men vi holder i hvert fall økonomien helt ok, 8 millioner, så vi har masse å gå på i forhold til en eventuelt nedgang. Her så mangler de arbeidere nå. Bare slapp av gutta, det kommer nå flere folk som skal jobbe for dere. Det er noen som har abounda, dessverre. Ja, det er faktisk flere steder her de virkelig mangler folk. Så vi må prøve oss å få flere boliger, rett og slett. Og det skal vi ordne. Så vi går her. Og er det noen steder her vi kan... Vi må jo bruke de områdene de har her. Det synes jeg. Så vi tar den og legger på et par boliger her også. Så får vi flere innbyggere. Men av en eller annen grunn så forsvinner det ganske mange innbyggere også. Så vi må finne ut litt hvorfor dette skjer. Og ja, her ser vi jo at den der kvalitetstingen, den... Det er ikke akkurat på topp. Se, plazas. Hva, ok, da kan vi legge ut sånne parker midt i industriområdet. Det høres jo veldig, veldig merkelig ut. Men det hjelper noe veldig. Så se, hvis vi gjør sånn, hjelper det. Det hjelper veldig. Ja. Det var der. Og så har vi de områdene her. De må nesten få noe de også. Så hvis vi kjører noe her da. Det skal vel dekke store deler av det området de også. Sånn, de der er de helt grønne. Og så ser du til resten. Her er det helt grått. Her har de det jo helt grusomt nærmest. Så det må vi gjort noe med. Vi kjører en park der. Og vi kjører en park her. Så blir det litt hyggeligere å bo her. Hvordan er det med avfall? Dekkes alle områder som det skal? Det er faktisk ikke. Det er faktisk ikke alle områder som rekker og som de har kapasitet til å dekke. Så vi kjører en sånn her også. Det er ikke så farlig mye jeg har det så nærme, fordi de der forurenser ikke. Og så tror jeg vi skal kjøre en vei som går over. Sånn at de får en mindre vei å ta. Eller kortere vei, mener jeg. Hvorfor vil de ikke det? Det ble fryktelig delt opp. Vil den seriøst ikke det? Fordi det er bakket opp, så gikk liksom ikke det. Greit. Ok. Sånn er det. Vi legger av på den over der. Så har de vann? Ja, de har de. Det er så veldig typisk at når jeg husker at folk trenger vann, så det er ikke alltid jeg greier å gi dem det. Men nå burde det være for mye av søppel å bli tatt inn da. Nå har de kapasitet til å hente inn søppelet deres. Litt flere steder. Jeg kjører mye ut i jeg kjører. Så som du ser så er ikke folk helt misfornøyde med det. Så folk begynner å flytte inn igjen. Til en, i hvert fall til en viss grad. Og så skal vi ha litt flere boliger og bedrifter. Og det tenkte jeg vi kan fylle opp de områdene her til. Så tar vi den der, og så tar vi den der. Tror jeg. Blir vel en grei fordeling det.
da har vi i hvert fall begynner å komme seg litt her med flere innbyggere og flere boliger. For det er tydelig at de vil at ting skal vokse betydelig mye mer her. Og her oppgraderer dem også, vet du. Det er ikke magasløst. Upgrades underway. 10-16 households. Det var greit hvis de hadde fylt opp hele blokka, altså. Men nå skaper vi i hvert fall flere arbeidsplasser, og det er jo bra. Så har vi jo apropos det, har vi... Apropos det, dere hørte ikke hva jeg sa en gang, eller hva jeg skulle til å si, men har vi... universiteter? For det tror jeg ikke vi har. Eller har vi en... eller vi har universitet, men har vi kapasitet? Nei, det har vi ikke. Og det er et... det er jo jævla dumt. Vi må ha et universitet. Det, vi har ikke nok til å dekke alt. Vi har det bare her sånn, og det holder ikke. Så vi må ha litt universiteter her også, så vi smeller inn et universitet her. Setter den der sånn. Da tenker jeg de blir litt happy. Så er det vel flere som har lyst til å... da har vi masse mer kapasitet til elever. Så den skolen har hjulpet litt ennå, gitt. Så da er vi 7000 kroner i minus. Men det får vi satse på at det kommer seg etter hvert. De trenger fremdeles et lite etterspørsel til bolig, så det får vi nesten fikse. Da tar vi også... skal vi se, kan vi lage en vei som går tvers over her? Går det? Ja, det går. Faktisk. Den blir jævlig skjev. Og så bare gjør vi sånn. Ser litt rart ut, men... så gjør vi sånn. Det er det jeg får gå. Vi kaller det innenfor. Det blir dumt når vi har sånne områder som dette her, men av og til så må det bare bli sånn. Jeg vet ikke hvordan vi skal få gjort så veldig med det. Så har vi, så lager vi en vei over her, og den kommer til å krasje rett inn. Så her må jeg ha en bedre idé. Om vi bare skal stoppe den der. Det går også. Eller er det derfor en mulighet? Og så tar vi herfra og ned. Og så skal vi se, sånn. Nei, sånn. Og der, nei, jo, nei. Greier ikke å bestemme eller noe. Det er det som er, det som er så ufordrende med Cities, er at det er veldig mye om å tenke på til enhver tid. For en ting er politistasjonen, men hvis det ikke er nok skoler, eller nok skoleplass, så vil det føre til at, at det blir høyere kriminalitet, for folk vet ikke hvordan de skal gjøre seg. Vi trenger en ny politistasjon. Og den politistasjonen, den vil jeg ha her. For da får vi dekket av de områdene her også. Og det er uhyre viktig å få gjort. Sånn, vi skal ha flere innbyggere. Så da smeller vi inn dette her som et boligområde. Og så, ja, vi smalt inn det der som er boligområdet, vi trenger, begynner med å
trenger mer kommersielt. De skal få det etter hvert. Men jeg vil fylle opp altså de utområdene her nå med bedrifter. Det er ikke så lett å holde dette her stabilt. Egentlig så burde det vært helt i bånd, men det kommer aldri til å skje. Men så lenge det ikke er sånn megasvær etterspørsel, så er det ganske innenfor. Men vi, de begynner å få bygget opp her, så det er bra. Hvordan går det ellers? Her har de ikke vann. Her er det alltid vann som er problemet. Sånn, nå har de vann. Da skulle de greie seg. Har de strøm? Ja, det kan virke sånn. Og her går det sånn mannlig. Allah's office building, visitors last week. Ja, kommer det til å forandre tallet seg? Å, kult bygget altså. Noen skikkelig sånn der fancy bygg dette. Apropos fancy bygg, jeg vil ha hotell. Jeg er dritkeen på å få hotell. Har vi det? Science Center, hva er det for noe? Det er så mye rart man kan få her. Inside the Science Center, top nuts. Science of all over the world. All over the world works the fire mold. Find more about the world we're in. Their last is discovered our president to visitors in Expanders Atlant requires for fusion power plant. Og det jeg tror, det her tror jeg er for strøm og sånne ting. Vi har ikke en bruk for det foreløpig. Dette er ja, Hyatt Hotel. Det er det hotellet som jeg har stående her. Eller har jeg det stående? Rev jeg det? Hva gjorde jeg for noe? Det husker jeg ikke. Vi går sånn. Jo, det stemmer. Det er, jeg rev jo det. Det gjorde jeg. Men jeg har jo lyst til å gi dem hotell, da. Så... Men jeg lurer på om det ikke er det samme... løsning på det hotellet her som det er med det andre. Det er det jeg har lyst til å teste ut litt. Så hvis vi setter hotellet her ute. Kanskje litt mer sentralt. Så vi må jo ha den plass. Setter det her da. Det burde da kunne gå. Sånn. Da ble jeg for digla. Så må jeg se på veien her. For veien her er ikke så stor. Så hvis jeg tar en av de mindre veiene, altså den minste veien jeg har, og så lager vi noe ut av den. Vi gjør et nytt forsøk på det forbannede hotellet. Da gjør vi sånn, og... Det gjør vi ikke, vi gjør... Come on. Få se. Ja, hvis jeg tar den, så ryker jo strømmen dit. Og det er ikke helt bra. Men de kan jo få strøm derfra. Da driter jeg det. Da tar vi den der. Sånn. Der røk strømmen strømtilgangen der, men det gjør ikke noe, for vi tar og fjerner dette tullet her. Sånn. Men de får jo strøm der også, de, så tror de egentlig ikke det. Jo, det er det. Det er en krise. Så vi tar strømmen herfra og inn dit. Sånn, da har de strøm. Sånn, det funker. Det der er, det funker full fel. Og så bare fjerne litt av tullet her. Og så nærmest strøm opp på dere her nå. Får dere strøm? Det gjør dere jo absolutt ikke. Da må jeg ha den som går dit, og så må den gå
dit. Sånn. Da burde det gå. Det trenger også vei. Og da tar vi den lille veien der som kjører rett inn der. Forhåpentligvis så vil det gå. Jeg klager fremdeles på den jævla veien, altså. Jeg skjønner ikke hvordan skal jeg lage en vei som fungerer. Jeg skjønner ikke en dritt av dette her. Men vi får nå gi dem vann da, i det minste. Og så får vi se hvordan det går hvis det hotellet her heller ikke går så drita i det. Men jeg skal se om det finnes noen andre type hoteller som jeg kan skaffe meg. Hvis det går. Official Park. Tax Office. Så alt det greiene har vi jo tydeligvis av før, og vi har den, og vi har den. Hva er dette for noe? Mall of Moderation. Ja. Og vi har Pashmi, hva er det for noe? The fancy guys and fancy mouths for the fancy people. Fancy people, faktisk. Requirement for building, ok, den her får vi når vi har passert all tax rest at must 4%, hæ? All tax rates at must 4%, ok, hva leser jeg? Ja, det der skjønte jeg kult. Folkens gjerne fortar med det der. Det er veldig hyggelig. Og så, ok, greit. Turismegreier. Casino har vi allerede. Driving Rage. 5000 squares of tourism. Der har vi hotellet vårt, vet du. Construct International Airport, det kan vi få når vi har passert 60.000. Så det er ikke noe å tenke på helt ennå. Men da har vi i hvert fall hotellet. Jeg skjønner fremdeles ikke hva som er problemet her. No road access, det er jo det. Altså, er det noe jeg ikke ser? Er det noe jeg ignorerer her, folkens? Er det noe jeg ikke ser her som jeg absolutt burde ha sett? Fordi jeg har jo gode veitilgjengelighet her, da. Veien er jo her. Så ja, vi får se om jeg beholder det i hotellet eller ikke. Hvis jeg begynner å blinke på samme måte som vi gjorde tidligere, så gidder jeg ikke ha det lenger. Tilbake hit igjen. Hvordan har situasjonen ute da, altså? De der tjener ikke nok penger. Not enough buyers for products. Nei. Så vi, ja, vi må ha flere boliger. Og det kommer her. Litt nærme veitrafikk, men... Og så må vi ha noe her. Her må vi bare fortsette å utvide litt, egentlig. Så vi... tar disse large roadsene, og så kjører vi det her. Det vil vi ikke. Ok, greit. Det ble også lett av det. Ok, vi kjører det sånn. Akkurat der. Så får det heller bare bli litt et enkelt sted. Det må bare bli sånn, tror jeg. Så blir den der også over sjøen. Og da har vi begynt å få fylt opp litt her. Begynner å hjelpe. Mer butikk og mer sånne greier. Ikke butikk da, men i hvert fall sånne jobbsteder. Og flere boliger. Sånn. Få håpe det holder til en viss grad. Jeg kunne kanskje vært litt mer spandersom på de her bedriftene. Der, sånn.
Da får de i hvert fall litt bedrifter der altså. Så nå er faktisk den delen i ferd med å bli samme seg som med den. Jeg ønsker å bygge ut etter hvert litt mer her også. For her har vi jo ingenting. Ja, jeg vet det er mye kø. Dere driver og varsler om det hele tiden. Og spør meg så er ikke... Ok, det er litt kø her. Litt annet kø. Men sånn går det når folk ikke har lært seg å ta flere veier enn bare én. Og her er det folk som ikke får tatt inn søpla si. Den ble akkurat tatt. Så søppel der har folk noen problem. Ser det forløpig ut som. Så det mennesket som deles... Ja, jeg venter til jeg bygger vi ferdig. Skal se... Hvordan ligger man med byggingen? Herregud, her har de ikke startet engang. Det må de gjøre. Men det ser ut som det går greit. Litt kraftig minus her nå, men det er, tror jeg er fordi folk driver opp til dere, så... Det... Sånn er det bare. Det er sånn som skjer av og til. Folkens, vi avslutter episoden her for å tenke. Så tusen hjertelig takk igjen for at dere så på. Ikke glem å trykke på like hvis dere liker denne serien. Og ikke glem å abonner hvis dere vil se mer av det jeg driver med på kanalen. Så jeg elsker dere alle. I love you guys. Det er helt fantastisk at dere velger å følge meg. Jeg setter utrolig pris på det. Så folkens, ha det bra og takk for nå. Goodbye.